14. februar 2020 presenterte kultur- og likestillingsminister Abid Raja de 18 medlemmene som skulle sitte i ytringsfrihetskommisjonen, som skal levere sin NOU 1. mars 2022. Kommisjonen skal ledes av Kjersti Løken Stavrum, som til daglig jobber som administrerende direktør i stiftelsen Tinius og Blommenholm Industrier. Pressens offentlighetsutvalg og Norsk Presseforbund har store forventninger til kommisjonens arbeid og legger i dag fram 5 hovedpunkter som de mener kommisjonen bør ta hensyn til. Og disse presenteres nå av generalsekretær i Norsk Presseforbund, Elin Floberg Hagen. Velkommen til deg, Elin. Takk skal du ha. Velkommen, Kjersti. Ja, takk, takk. Ikke bare er du leder i ytringsfrihetskommisjonen, men du er også min forgjenger. Ja. Så det blir ikke noen mindre forventninger til ytringsfrihetskommisjonen av det. Nei, men det er bra. Ja, bare for å si det sånn. I hele dag så har vi hørt om manglende åpenhet. Noen som mener at Norge er veldig åpent. Og for å si det sånn, det er en ulik virkelighetsbeskrivelse utifra hvor man sitter i den situasjonen. Hvor stor vekt synes du at ytringsfrihetskommisjonen bør legge på offentlighet og åpenhet i deres arbeid? Det er veldig tydelig, synes jeg, når vi snakker om ytringsfrihet, at de fleste faller automatisk inn i denne retten til å ytre seg, retten til å få formidlet seg og si det man tenker. Og derved så glemmer man veldig fort at det er også like mye retten til å få informasjon. Og selv har jeg vært veldig opptatt av å presisere at det er en viktig tilnærming for meg, at tilgang på informasjon er ytringsmulighetens siamesiske tvilling. Så de tingene henger ihop, og vi må ikke miste det av syne. For alle som har kikket på mandatet til ytringsfrihetskommisjonen, så skjønner de at vi skal gjøre mye. Så nå begynner jeg å bli redd for å si at det er en av de viktigste tingene, for jeg hører også at ytringsfrihet i arbeidslivet, har jeg også sagt at det er en av de viktigste tingene, og alt er egentlig veldig viktig. Men dette med å passe på og vekte opp retten og muligheten til å få informasjon, som også som del av en bevisstgjøring i vårt arbeid, det ligger meg veldig på hjertet. Mm. Presseforbundet mener jo at offentlighet, innsyn, kunnskap er jo selve grunnlaget for at det skal være i det hele tatt en reell ytringsfrihet. Mm. Uten den så har man ikke den gode offentlige samtalen, de gode diskusjonene som leder fram til beslutninger hvor nå de måtte fattes. Hva tenker du om det? Jeg mener det er helt riktig. Altså, målet med ytringsfrihet, derfor vi har det, er jo fordi at vi skal få en offentlig opplyst samtale. Så kan man si at noen vil jo også mene at jo mer ytringsfrihet vi har nå til dags, jo mer forvirret blir vi og villedet til dels også, fordi det er så stort rom blitt for desinformasjon. Men jeg mener nok likevel at det er betimelig å holde fast ved at det å ha god tilgang, og særlig da på offentlig informasjon, fordi at det er jo den statlige transaksjonen, makt mot innsyn, som er helt grunnleggende for paragraf 100, ikke sant? Vi skal se makten i kortene, og da for at de skal ha makt, så må vi kunne sjekke av det i tide og utide. Og jeg er vel litt redd for at mange mener at utide er oftere og oftere. Det er det nok. Hvis vi går på de 5 hovedinnspillene som vi har, og de utdyper vi jo gjerne i møter med kommisjonen, men så kunne jeg godt tenke meg å høre dine sånn foreløpige kommentarer på de. Det første er kildevern. Et sterkt og absolutt kildevern mener vi er nødvendig for å kunne få fram stemmer som ellers ikke ville turt eller kunnet komme fram. Så det presseorganisasjonene jobber for er jo da en taushetsplikt mot å røpe kilden, den anonyme kilden, og et etterforskningsforbud mot å drive kildejakt i pressen. Som svenskene, med andre ord. Som svenskene. Eller ja, i hvert fall i tråd med den svenske lovgivningen. Nettopp. Og dermed så belyser du en viktig ting. For at da denne kommisjonen ble satt ned, så var det jo noen som mente, hva skal vi med en ny ytringsfrihetskommisjon? Den forrige gjorde en glitrende jobb, og det gjorde den. Men de lagde, sånn som jeg ser det, en formell infrastruktur på ytringsfrihet. Det vi er blitt bedt om å gjøre er å ettergå terrenget, og så må vi se om vi må justere det kartet. Og når det gjelder kildevern, så er det ikke noe tvil om at det formelle
på mange måter er på plass, men det reelle kildevernet, med alle de mulighetene det digitale har for å ettergå hva du gjorde, og hvem kan det være, Gitt, som kan ha lekket dette, er jo, det er jo en helt annen situasjon enn for 20 år siden. Og der en redaktør tidligere var en garantist, moralsk garantist for et kildevern, så er jo det ingenting verdt lenger. Gjennom for eksempel etterretningstjenestens tvangsmessige innsamling av data, gjennom lokasjonstjenester, den smittesporingsappen vi diskuterte, alt dette er jo krevende opp mot kildevernet. Og hvor kildevernet taper i kampen mot sikkerhet, mot terror, mot politi og deres midler til å gjøre inngrep. Ikke sant? Og dette er jo så egentlig litt krevende tenkning, og det er jo så tunge hensyn som blir satt på spissen. Trusler, mulig terror, ikke sant? Opp mot en menneskerettighet som ytringsfrihet, eller da som følge av det kildevern er en del av. Så er det klart at vi trenger en veldig en kunnskapsformidling, en dypere forståelse av hvilke verdier som står på spill. Og vi har jo noen, jeg må jo si, vi har noen stolte episoder i norsk historie, blant annet da Høyesterett sa at PST ikke skulle ha rett til å se disse filmrullene til Ulrik Rolfsen, som jo angikk hans upubliserte materiale. Da sto disse tingene og dirret mot hverandre, og jeg mener jo Høyesterett falt ned på en veldig god løsning, ja. Det er vi enige om. Til offentlighetsloven. Et av de store problemene med offentlighetsloven, det har vært mange som har vært nevnt her i dag, men et av de store er jo at man omorganiserer statlig og kommunal og fylkeskommunal virksomhet, og man skiller ut selskaper som ikke da omfattes av loven. Og vi mener at dette må det tas hensyn til, at der det offentlige er inne, så må det offentlige loven virke. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er noe med at er du redd for at motforestillinger ikke skal komme fram sånn at du kanskje tar en feil beslutning, eller er du glad for at ingen sier deg imot? Det er en sånn, det er klart du kan lukke, du kan alltid få det til, men vil du virkelig det? Ikke sant? Og når det gjelder Norge, så har jo vårt åpne, transparente samfunn har tjent oss godt. Det er jo ikke noe tvil om det. Vi har ikke korrupsjon, for eksempel, som er en ting det er lett å glemme at vi ikke har. I noe særlig grad, da, sånn i det daglige og i strukturene våre. Jeg tenkte nå, det var en veldig påstand. Jeg måtte ta forbehold der. Men vi er, det er mange land som er plaget med korrupsjon på et nivå vi overhodet ikke er i nærheten av. Og det er det lett å glemme, at det er ting der vi er et ekstremt privilegiert land, og dette at vi er transparent og åpen og har en god offentlighetslov i utgangspunktet, og ikke minst at vi veldig lenge har hatt ganske gode digitale verktøy for å utøve denne offentlighetsloven, det har vært viktig for oss, og det må vi fortsette å ha, men det fortsetter ikke ved digital utvikling, det fortsetter ved at det er en grunnleggende forståelse at hvis ikke vi har tilstrekkelig åpenhet, så kan vi gjøre feil. Verdien av debatten før beslutningen fattes, må jo fattes da på et opplyst grunnlag, ikke sant? Og ja, da må man ha tilgang. Mm. Det er vi helt enige om. Så er det jo det andre problemet med offentlighetsloven, er jo at den taper nesten alltid kampen mot personvern og taushetsplikten. Og det koster ingenting å bryte den. Vi har diskutert i dag litt tidligere Norges Bank, som ikke legger ut søkerlista, selv om de er omfattet av offentlighetsloven. Og vi mener jo at det bør innføres sanksjoner ved brudd på loven, ellers vil den alltid tape. Jeg tror at det er noe der, fordi det gjør den alltid. Og ikke bare har vi en offentlighetslov, men vi har jo også et krav om at det skal utvises mer offentlighet, faktisk. Sånn at det skal ikke bare gjøre litt vondt, men det skal gjøre kjempevondt, uten at det er å gå utenfor loven. Men i praksis så ser vi jo at det har ingen omkostninger for den som omgår loven. Og det er et stort problem. Så jeg gleder meg til å se hva dere skriver, og jeg synes det er også veldig, veldig bra at dere i det hele tatt tenker i retning av kommisjonen og kommer med innspill. Vi forsøker jo nå å hente så mange innspill som mulig og oppfordre alle miljøer til å tenke gjennom hvordan denne anledningen som kommisjonens arbeid er til å justere på kartet, sånn at vi sikrer et åpent og ytringsfritt terreng fremover også.
Det er jo parallelt i gang en ytringsfrihetskommisjon og en personvernkommisjon. Jobber dere sammen? Jeg vet at sekretariatet har snakket med hverandre, og jeg har jo alltid en grunnleggende positiv innstilling, som jeg mener man alltid skal ha, så jeg tenker at vi får håpe at det blir av det gode. Ikke sant? Vi mener jo også at prinsippet om å få tilgang til bygninger, sykehus, domstoler, barnehager, skoler, der det offentlige driver, er en helt sentral del av ytringsfriheten, og ikke minst av pressefriheten, å få pressens tilgang. I dag har vi diskutert at det har jo tatt lang tid før i det hele tatt noe norsk medium kom innenfor et norsk sykehus og fikk dokumentert pandemien. Hva tenker dere om det? Jeg tenker at hvis dere husker tilbake da det var et smitteutbrudd i Wuhan, så var det for første gang så fikk vi se kameraer inne på kinesiske sykehus med ekstremt stressede leger. Og vi så det fra Italia, hvor vi fikk et ordentlig brutalt og skremmende innblikk i sykehusene der. Så må alle huske, om ikke det er sånn at det er noen episoder de tenker tilbake på og husker fordi de har sett gode pressebilder av hva som skjedde. Jeg blir veldig opprørt ved tanke på at vi ikke får dokumentert viktige hendelser. Det er ekstremt viktig, for ellers så forsvinner de, og det blir ingen læring, og det blir ingen erfaringsoverføring. Så det at man skal være så redd for at vi dokumenterer, særlig en presse som er så etisk forankret som det norske, jeg klarer ikke å akseptere det. Jeg mener det er feil. Hvor stor vekt mener du offentlige etater og forvaltningen må legge på at mediene faktisk er underlagt det etiske systemet? Hva er som plakaten? Det mener jeg de skal. For å gi mer informasjon? Norsk presse er jo grunnleggende anstendig. Det vet jo du enda bedre enn det jeg gjorde, hvor få klager det er på at pressen har invadert privatlivet til folk. Det skjer jo knapt at PFU behandler den type klager, og det er da en grunn. Vi har en ekstremt ansvarlig presse som kan etiske avveininger, men like mye så er det et folk som har krav på å få innblikk i hvordan er det i dette landet akkurat nå. Og vi kan ikke belage oss på en byråkratisering av pressen. Vi må kunne få lov til å stå der rått og røtig med blokk, med papir, med kamera, og møte mennesker der de er. Og igjen, det tenker jeg at det burde også apparatet være stresset på, at det er viktig at vi gjør det. Eller så sletter vi historien. Vi må avslutte, men bare et siste spørsmål. Hva kan Ytringsfrihetskommisjonen gjøre? Hva kan dere legge frem? Nei, jeg håper jo at vi kan skape både en forståelse for hvorfor ytringsfriheten må også råde under ekstremt kompliserte forhold, der digitale ettergår oss på en måte mener jeg ikke er i stand til å forstå rekkevidden av. For alt hva det har vært, skal vi i hvert fall gjøre vårt beste for å utrette store ting. Takk skal du ha. Og da har dere fått med dere fem innspill fra pressen. Tusen takk.